vanskelig nok for mange i Norge i disse tider, men tenk på dem som har det verre enn oss. Da tenker jeg at vi kan hjelpe ved å delta i solidaritetsaksjonen sammen som kirke i hele verden. Sammenaksjonen, den er Den norske kirke sin årlige misjonsaksjon. Og gjennom aksjonen så hjelper vi samarbeidskirkene våre rundt omkring i verden. Mange av menighetene våre er knyttet til og samarbeider om misjonsprosjekter i forskjellige organisasjoner. Da er det fint å gi gjennom dem. Og så kan menigheten lage en egen Facebook-aksjon, en Spleis eller en annen kreativ måte å samle inn penger på. Det er selvfølgelig viktig at vi samler inn så mye som vi klarer å få til. Og så håper jeg at alle menighetene kan gi ett og kanskje to offer til misjon i denne tida som er nå fra Kristi Himmelfartsdag og frem til sommeren begynner. Takk for det dere kan være med og gi til samarbeidskirkene våre i denne tida. Bli med på solidaritetsaksjonen sammen. Vent litt, hva den heter. Bli med på solidaritetsaksjonen sammen som kirke. Bli med på solidaritetsaksjonen sammen som kirke i hele verden.